undran det som Herren hevur gjørt. Til Guds gavur bæði størst og størst. Til skoa det han hevur gjørt. Til Guds gavur bæði smått og størst. Så til undran det som Herren hevur gjørt. Erst du trøytur tingir lúsins sorg og kvøl. Tidjes tungur krossurinn og leiens smøl. Treta Herrans gavur og du suttja skal. Du skal færa sikrande og gjøgnum så i gjøgnum strøye det enn her. Men seg måte du omkan utvesar. Det du skavur enklar skuld og fylltja ter. Til du deia perlo korsi og beser. Til du skavur bægi sværs og størst. Til skoa det han hevur gjørt. Til du skavur bægi smått og størst. Sutt vi undran det som Herren hevur gjørt. Sutt vi undran det som Herren hevur gjørt.
Gåan dagen, og hjertelig velkommen nian her og oppbyggingarmøte i Høtlene og Halse, hesa samfunnsstevne 2024. Alt tid som kom nian her, men eisen tid som sitter kring landet og eisen kring heimen og loja av, hjertelig velkommen til tikkun. Det nevner jeg så at møtet vil strømt av EVR. Møtet nå, og eisen klokka 19, vil tegnmålstolka, som vi sutja, så hvis nægger hun tørva å komme langt fram, så eisen plass her framme, som vi tørva tøy. Og som nægger trett, så vil hese på i møtene eisen tolka til engst. So, to our guests, foreign guests, we have translation to English during this service and also at 7 o'clock. So please pick up a listening device. It's over by the curtain. Just look for a sign saying English translation. And remember, please bring back the listening devices after the service. Thank you. Jeg börjar vi hørt vid Ebenezer-kåret under Lashley av Jens Christian Godsen, Sintja Verkra Solomon, Keith Getty og Stuart Townend, og Kristus best, min vån bygd, som meta av fløten hever tøyt først. Og vi får eisne i det at høyre fra Paul og Carol Johansen, som arbeider med den Sorimi Falche Papua Ny-Guinea, og eisne for å få en bådskap fra Jon Ferre. Og åren vidfærda at Høyrandes Paula någonstans kommer opp av början, så lät jag oss synja i fela sangen Lushala Vissa nummer 525. Og lät jag bara sitta med å synja den första sangen så folk sutja hver plås Amen.
Så får jeg si en for hjertelig velkommen igjen i Høtlen og Holse i dag. Akkurat det kanskje for første møte av samfunnsstevnene i 24 hjertelig velkommen skulle det være. Godt å se deg. Lät det være biande at Herren skal åpne skriftene og akkurat hjertet, så løsner at dere får kontakt. Og så løsner at dere hører Guds rød. Og når jeg så vil gjerne lese et brott ur Kolossebraunen, og vi har sint opptidsen av Kolossebraunen, og tale ut fra tog, og gjerne lese hese her versene utan å si så øyla nok om teg. En øyla hodtakande mynd av okra frelsare av Jesus og i kapittel 8 i Kolossebraunen. Lad dere teg henne til dere. Vers 14 sier, og i hånden hava vi enderløysingsna, fyrgjøving syndana. Han mynd Guds hins åsjånliga, og hin frumborne allskapnings. Tui ui honon var alt skapt, ta i himlenon, og ta i jørene, hitt sjånliga, og hitt åsjånliga, verd han jo hasade, herradømme tikkner etla vald, alt skapt vi honon og til hansara. Han framman undan ötlun, og i honom det alt standande. Han høtt likamsins samkomnar. Han som opphavet, hin frumborne av en deg. Såleis skulle han i ötlun være en fyrste. Og gå bia saman. Herre Jesus, og gå takka til herre fire. At dere finner løyve til å kjenne skaparen. Han som mynd Guds hins og sjånliga. Som alt skapt vi, har det tog av ågen liv. Og løyve at vera i tøynen universet. Og takk for at endamålet at dere må få løyve til å kjenne til. Takk for at dere i jøkken Jesus deg. Og krosset har finnet løyve til å kjenne til. Takk for at i jøkken han syndens stryka, og frieren kom iver okra sinne og hjärsta. Takk for tøyne reinsan. Takk for at du hever adoptera og inn i tøyne familie og tøyt folk. Herre, vil du signe noen som må komme sammen om året, om te. Åpna til til fyrjøkken, og åpna okra hjärsta og sinne, så okra høyre tøyne rødt, til bygrom og Jesu navn. Amen. Vi får at høyre Ebenezer kåre Sintja. Nå da sankeren djevet her med sjølvan god, som Oswald J. Smith skriver og John W. Peterson gjør det leie til. Lukas av alle har tuttan til først, og sørste ørende sier at kjenne vilja tøyen vi mer hjertens innskje mot, og fylltja hirans eimorød og være vittnetøyt. Vilje, mor, nu
Vi får så etter at Sintja i fela, det var nummer 145. Andre Crouch var hemskjenter iskjare, sangskrivare og gospelsangare, født i Los Angeles i 1942, og døye 42 år gammel i 2015. Og i 1996 var han her i Færjøen og Vidtjeie, og da helt han en konsert for fullsettet i høll just her. Sangen her Åtne Jakobsen, han var født i Øynald Trusch, og døye i 2016, bare 26 år gammel. Og i 2015 fikk vi et nødja sangbok, og Åtne var vi i nevntene som samskipet hette, og er jo sin store lot i arbeidet. Andre Crouch er jo 4 sanger i bøtsene, og Åtne øyer Øynaldfjers iskjengar og tøyengar i sangbøsene. Vi får røysakken og synsja hendan, ta blå av krossen og fleiten der, og ta et hava synsja, så kommer Nils Pauli at presentera, kunne vi si, at hei som får at greia fra. Nei, takk røysakken.
Det en særlig glede til at bjåa Carol og Paul Johansen. Og på paddelen her, så gjør så vel. Nå vet jeg ikke hva jeg har sett i gang. Her ivre. Kom, please. Det var i august måned i år at Carol og Paul var atter i Surimi og i Papua Ny Guinea, atter bortsett som de har virka og i nesten 30 år. Det skjer ikke år siden at de får det. Good to see you. Og de hadde til store glede å kunne hanta samkommende her, og de tryggvande, og ja, altså ødelen Surimi-folkene, Nya testamentet, og at her egna male som de har omsett. Og kanskje en av mest Paul til å si det vi tog omsetningsene, men selv hadde vi sammen om tro på arbeidet, og som nok imist. Og her var det glede, her var det Sanna Vigon. Velkommen til dere. Godt å se til dere. Og jeg har spurt deg om de kunne si at Sintor, kanskje særlig fra hese her løten til de hanta Nya testamentet, men eisen Sintor sinne søve. Og de har så valgt å gjøre det på tammaten, og prate Sintor om det, at de kommer at vise nekra mynter, og Paul legger fire vi forklare Sintor ut fra myntene, og så teker Carol over og forklarer Sintor, so you're going to explain a little bit in English. Og ta i hånd Leo, så får jeg stort å komme opp etter og si bare helt stort av førskom hva det som hun har sagt. Og så kommer Paul atter og får greia fra. Og atter han til ikke så får jeg sutja et brot fra sjálvar i handene og atter prosessene. Og går så ser ta i det norskast at djeva så rimer folk noen Nya testamentet og Taramale. Og jeg halte at dere til endan ta i artikkel 7-9 så får jeg be en bønn at Herren skal signa så rime i folket og skal legge av okra hjärsta et ikke om at henne og hånden her som opererer og eisene at fære ut og i andre land ved evangeliet. Godt, nå får jeg handa deg til mikrofonen og jeg tenkte den her. Paul, gjør så vel. Ja, kan den tid. Jeg vil ha stått til å kunne være sammen med dere. Det ikke ofte jeg og konen her hjemme av samfunnsmøtene, så jeg vil glede å være sammen med dere. Og til slutt nok myndene her fremme for dere. Og det som endamål, det 2 endamål vi tog som jeg og Carol ikke leser frem for dere nå i dag. Og det 4 at det heter bønnersvær. 4, mer enn 26 år siden, så får jeg og Carol ut av virka med en sorgmidfolk. Og jeg vet, som jeg hittar rundt eisene her nå, og det at det mange av dere som har byr for dere. Og steg underlignet av dere som vil ha gjort det arbeid med den sorgmidfolk. Og eisen til verset vi har lagt inn her, det andre endamålet til at vi prøyser og ære herren for det verset som ferdig fram. Og det er en stor fremmedrett for meg og kona at arbeid med den sorgmidfolk. Og det som jeg alltid lykker at si at jeg og konan vi en fellesskap til som ikke kjenner oss så vel. Vi arbeider ved en fellesskap som nevnes New Tribes Mission. Og den skolen i Englandet, og den for en byer som heter Grimsby. Og til 3 år, det første året av skolen til en bibelskole man kan fære her. Den neste året til for de som ikke fører ut som trobar og i vending. Og det 3 år til for de som du har ølet vel å få oss med mal. Og et som vi har hver år, til en stemne som vi har, et vikeskifte, og i mars måned i arbeidet. Vi nevner det for REACH, til en år for at nå ut. Og til siste årene vi har haft nok unge førjen, og eisen i år høve til å få et time ur førjen å komme at vi tjokken. Så det er veldig stort litt, og hvis vi har mer opplysning om dette her, så kunne tid fære inn av NTMFO og løse mer om det her som fær fram. Ja, her nok opplysning. Vi har et lite bord faktisk, at han har så de kunne slippe suttje få mer opplysninger om hesten her. Men helt stort skal lykke grøye helt kjøtt fra 22 år. Og da vi først sinne fører ut til Papua Ny Guinea, så vi faktisk de var ute i fromskåne i Papua Ny Guinea, og sier det de egne årene som så vi faktisk søtte fra nå, da vi var i sommer, så søtte de at vi var folkeslag som var glemt. Vi var ved å dødse ut, og ønsken visste om oss, uten en. Det var god, søtte de. Han sendte disse trobarn til oss at grøye oss fra om han. Og så vi faktisk de var ute i sin fromskåne, og løyde ikke at de øde hardt løy som de levde. Men
Jeg og Carol vil føre ut her, og hvordan ber man seg at kunnskjer evangeliet til sånns mennesker. Og til å se helt annet mal, og eisne helt annet mentan. Og vi får så hatt vi å lære at ha mal og mentan. Men det alt som vi lærte i fyrsten at Arne kunne grøye dem fra om Jesus, ta en vermaten som vi lever, hvordan jeg fører meg, hvordan vi kunne vise næsta karlæker til deg, det er en større avvarskan på det. Og jeg synes at myndene her er med oss underlig nærmere, og at når noen år til det vel at ta seg av hessen malen, så kom han inn og en del til morgen, og han sier med Paul, det er nærke i løven til artikkelen som vi ikke har, og jeg vil gjerne vite om det. Og da visste jeg, og nå er sånn vi følte seg klar til å høre ordgods. Men det var noe annet som står i møte, og til at sånn vi maler til å skrive mal. Omgang har det nærke lyse nærke av sånn vi malen. Så jeg og Carol får så hatt vi at gjøre alfabet, og lære dem å lese og skrive av sånn vi malen. Og som det var så gjørs, så enda mal vi tog var, så begynner vi å omsette noe brød i Bibelen, og så begynner vi å lære dem. Og enda mal vi har som var jo, så at vi kun gjør det ordgods. Så vi til jo, dette er ordgods. Dette er bare, hvis jeg tror på det, det er bare tar en mening. Dette er det som Gud sier, og han har sendt til seg følelsen til å grøye oss fra om Gud. Og det ringte året i hvordan den brøyten som kom fram, men jeg bruker hese årene, fra vågnløse og åttan. Og da jeg hørte om Herren Jesus, til en brøyting som kom fram til glede og fri. Og på samme måte som Paulus skrev til samkommet i Thessalonika, at de vendte seg av avgodene til at tjene og trykk var han sanne god. Og som er nu ferdig fram, så har vi sett en stor brøyting og i løvene så er så mye falsk. Hvordan de har samlet sammen, det er nødvendig skapning av Kristus, og vi har sett en stor brøyting som samkommer i voksen. Og som Jøkmen, hese Arne har vi også sett, det kom nok så kjøtt, og så hadde vi åkken hjem på, det er sånn andre sår med folk. Hva er det? Kanskje du ikke lærer åkken, og så har vi lært til deg hvordan du kan utlette årgods, og så får du deg selv ut å kunngjøre, og jeg har sett tvær samkommer stående ute i fromskående her ute i Sordemi. Og til siste touch Arne, så har vi sett med fire at omsette Nødja testamentet. Og nå i fjør i mai, så var vi endelig kommet alløy å være litt når vi hesten. Men det var alt etter å få det Leo Gjørst, som hadde eisende gjøre seg en bok, som vi tar, nå finner vi også i dag, jeg viser til kom. Men jeg vil lykke å nevne det her, da jeg var 18 nå i mai, i januar måned av Vitsa, så gjør vi hva vi kaller for å lese Jøkmen, stavsetting, rettgjøring av Øtlund. Og hvis noen som er som sitter her, han øyde Kameniki. Han var en som var fra Nøren samkommet, og han gikk inn til Høyland der for å komme fram og hjelpe meg. Og da vi så, vi arbeidet, tror jeg vi kunne løse Jøkmen alt Nødja testamentet. Og da siste kveldet, da vi så var litt nær, jeg var mauer og trøyter, men så sier han, Paul, kan jeg spia? Se om han det kan spia. Så ber han en bøn, og han så meddelige gå en bøn, vi så gå en innlite av årgods. Og så spurte han bare at han, men hver var du finnes den vitan fra? Og han bare flente av meg, se om det, Paul, vi har lest årgods. Og det slår meg for hjertet hvordan årgods kan brøyte et menneske. Jeg har kjent henne fra da han var smadronker, og så at han brøyte som er ferdig fram. Og nå som Carol har grøyet sinne fra nå i sommer. The next step after Paul finished the translation was to put everything from the computer translation into a book format, ready to get printed. And Paul and I worked with a typesetter who worked in America. It was his main ministry, so he was really good in this aspect. We also did a lot of communication with a printing company from Holland, and these two processes took us quite a few months. And in doing that, we were just seeing a lot of delay in things, and we were beginning to wonder, are we going to get this finished in time to take to Papua New Guinea in August?
And we were very concerned about it, but at the same time, God was growing our trust in this area. And we were resting in him that if he wanted us to take it in August, he would help everything to come together. And if there was something different and he had a different timing and different plans, then that too was equal in his hands. So by faith, we kept making plans. We even booked our tickets. No Bibles, but we booked our tickets. And the process has continued. And just 3 days before we were ready to leave England, the boxes of Bibles arrived. And we took 50 Bibles in our suitcases, and the rest of them were shipped from Holland all the way out to New Guinea. Well, we could say shipped by plane. So yeah, very exciting to see how God brought that together. So yeah, finally we arrived in Papua New Guinea. It was wonderful to have 2 of our sons there, Jonathan with his wife Megan and our other son Isaac, and they were a real joy and help to us during this whole trip. And then when we were in New Guinea, before we could go into Sormi, which is way out in the jungle, remote from everything, no shops or anything there, we had to do our shopping, packing, cooking, get everything ready from town, and then we had to put it all into boxes and get it weighed, ready to go on the airplane with us. Our house in Sormi, it's really small. It's also very old and getting very worn out. We've got termites eating away at the woodwork. So we had quite a lot of projects to keep doing on that to make everything function. We don't have the modern conveniences, no fridge, oven, no electricity, except for a few solar panels to give us a few lights at night and to do the essential work on our computer. So 6 of us, my brother joined us from Canada. We all squeezed into our house. And during the day, we would have to pick up our mosquito nets and our mattresses, so we had space to move around the house because we were sleeping throughout the whole floor area. But though it was challenging, it was also really special, and just so thankful that our family could be there together for this opportunity. So we did have many projects to do to keep the house functioning. And so we worked together on that. We also set up a little building with some a cupboard for some medical supplies. And Megan and myself did a lot of medical work with the people there. She's a nurse, so I was thankful for her help. And I've had some experience with many things over the years to do. And the boys were helping on other projects just to keep daily life going. And we also built a small area for new schoolrooms so they can continue literacy, as Paul was talking about earlier, so we can keep that going for them. So then, finally the day came for the dedication that we'd been working towards for a long time. And the plane arrived, and the people were so excited for this. And they first of all dressed up in their traditional outfits. They did this to show everyone how they used to live and how they used to just live their lives. And then after that, they used their guitars and sang a Christian song as they walked towards the church grounds. The church had planned the whole day. It wasn't anything that we had to do, and it was just so exciting and encouraging to see them getting ready for this special occasion. And they were just so looking forward to receiving the Bibles out of these boxes. We had believers from other locations also come, along with some fellow missionaries. So it was a big group of people. They wanted it to be a testimony to fellow Christians and as well as to non-believers to see the importance of having God's word there. So they began with 8 speeches, with different ones taking turns. First of all, talking about how their lives used to be long ago before they even had missionaries. And then how it went as they got the Bible teaching, became believers, grew together as a church, and worked towards outreach. And it was their own testimonies as they were sharing these different conversations together in these speeches. And then after that, our family all stood up together.
And the people were called up one by one, and we gave our Bible out. If it was a man, Paul gave the Bible to them. If it was a lady, I gave out the Bible. And they walked through and they shook hands with each of us. But more than that was their response as they received them. Some of them came and they just took the Bible. This is the New Testament that we took out. And they took the Bible, and some of them just held it quietly in silence and awe as they walked off holding it. Others came and just stood with us and had a conversation with thanks and joy for this occasion that they could receive the Bible. And others just gave us really big, long hugs with such joy and thanksgiving for this occasion. So yeah, it was a really, really special time. We were very touched ourselves and just amazed at how God had brought all this together. And we were privileged to be a part of sharing this with them. And afterwards, we just continued to talk with them, mingle together. They kept all their Bibles. It actually came in a plastic wrapping, and they kept it all, and they put them down in front of them. And then when everyone had their Bibles, they opened it up, and we talked about it together and showed it. The couple at the very bottom middle, they did a little drama as well. And again, this was something they planned. And they had a rope tying their hands together and talking to us about their lost state and their sorrow. And then we came to them holding the Bible to signify us teaching them and sharing God's truth with them. And then they untied themselves and threw the rope away and said, now we're free. Now we have joy and knowledge in Christ, and he has set us free from our beliefs of the evil spirits and all these things that had controlled our lives. So that too was another touching aspect. Thank you, Carol. Så av førskånd, stort om det som hun har vært inne i, så tar jeg setingen og prentingen og skulle gerast, så tog jeg ikke troblegger seg opp, men til forrige jøkken en troar styrkjande prosess, hver Herren visste at han styrreisen her, og alt etnest vel så at han færa vi Bibelen som de tog vi, og som eisen ble sendt til Papua Ny Guinea. Så færa det i vårt, her sammen vi familie, og Arne kommer inn til Atabot mot fyrreike imest, og at her jo ikke handlar, så imest skal fyrreikast og kjeipast og gjerast klorst, og ta i til så komma til hese her løtene, og de færre inn til en trång til huset som de kommer til, og ikke det samme luksus som vi kanskje oppleva her i Vesterheim og hjemme til åken. Så håst kornere små, så det en veldig glede og opplevelse at heimen at komma og flåfærre sete seg, og de møter så folkene som de kjenner og som de går i, så rimer folk spent. Ime skal gjøre seg samband i husene, omvælingar, de kanskje ikke så gåen stande og så videre, men ta i hesne store døren kjemur, ta de ødler, trobarer, folk fra øren atterbolken, og dette ble til en gledelig og oppbyggende, og man kan si en evangelisk hending. Spennende ta i flåfærre setost, og folk dansa rundt om flåfærre, synsja og færre så til samkommet steg her som de har lært Jesus å kjenne og hørt om han. Og så kommer eisne henda løtan hver og de greier fra tilgångene, hvordan rymefolk sier, hvordan livet var Arne trobarne komme, hvordan de gjør det alle måneder at de komme, at de har finnet nytt liv nå, og at de gjør det Nye Testamentet og evangeliet, har at de finnet liv til at kjenne god, og nok ble gjørt bostjord, øyelig kjenslerykt, spyrir de attene om til opplevelser som de har haft, drama ble vist, og så videre. At det stort om det som Carol var inne i, men ta seg endelig en vitt hei eisen i attene. Paul, gjør så vel. Takk for det. Hette så morgen etter, hette svista sundemorgen sammen. Jeg vet ikke om du kunne umynda til å fære møte mange år, omgang til heva, nækka, Nye Testament og en bøtje. Men hette var så første morgen vi var sammen med dem,
Og det var, jeg må si, jeg har haft mange gode møter i såret med, men dette var nok det beste jeg nærmere har haft. Og de ville så mange av dem ville slippe fram at lese okres vers som de hadde, som er større tydning for deg, eller hette jeg var en vittnesbord. Og den første personen som kom fram, det var en ung jenta som sutja, altså myndene her, og hun kom fram, og hun sier at jeg ikke leser for deg om Rombrev i kapittel 6, ørende 23. Hon säger att man heter orkos och karmal. Jag måste sätta mig ner och läsa det för dig. Jag inte ska läsa det för dig. Inte är så med malnum. Jag ska läsa det först. Men jag var helt ärlig vid dig. Rombrevet heter verset omgående jag så gott för mig. Ta hon läser det verset. Men det verset det löser faktiskt alla tar tillvärer. Verset säger till lönen och synden djäver är dig. Men nær gav Guds i evigt liv i Kristus Jesus, Herre okkara. Og det tog visste sammen om alt tar tilvære, hvordan han brøyde sin med færen fram. Om de kunne minnes til samkomne ute i Sorme, de har det ikke lagt, det er lagt å trykke man her ute, de livet en sted her, nekk godelig funnet, og nekk andre folk kommer og løyte etter ødelig mører i øren. Men så om de kunne minnes til samkomne, blir for dem endelig, at de vil holde av frem standa stersk ut trunna. Og alt det som jeg ikke nevner vidt om, det var når få av der 18 at vi har haft disse høgtøyene sammen. Nå fikk jeg brev, og det brevet kom fra en øren atterbølse, de følelsene nevnes Miam-følelsene. Og det er først og sinne vi flyttet inn til Sormi for 22 år siden, da fikk jeg eisende brev fra hesne følelsene. Og de spurte, kan ikke omkring komme og fortelle åkken fra om hesne her. Og nå spår jeg 22 år frem etter, nå fikk jeg 8 brev. Og på samme måte spør jeg deg, kan ikke komme. Og det er mange ganger tungt for meg å gjøre med Arne at jeg har sagt vidt om årsaker, vi har ångan å sende til dem. Ångan å sende til hesne følelsene. Men til søvann enda som vi begynner nå i kveld, så nevnte jeg at det er et bønnersvær. Og et annet bønnersvær er at for storten finner vi det vite at nøkerfolk New Tribes her i Papua Ny-Guinea og nytt tøyma har tidset støve til, så ikke familier har tidset støve til at har visket mellom mianfolkene. Vi tidset 22 år til tøyma, men nå får folk flytta inn her. Så om det minnes til Sormi folk, så minner jeg øyne blir for hese nødvendig trobarn som fører inn. Og det er øyne stort for meg og Carol til som at de som fører inn til fyrværende nærmere sjokken av skolen til New Tribes. Og så skal jeg enda vi hese myndene her, tar vi skole så først der til morgenen. Nå kommer en av de eldste samkomne til åkken. Han renner over til flåfær og kører høyt innom, og så sier han ved åkken, vi er ikke kjedde til færa, så vi vet at de har gjort det av verset som god til sendt til å gjøre her. Men, sier han, vi Paul og Karl minnes til at de færa heimat. Glem ikke, minnes til å si at de takk de som har sendt til her ut til dere. Så jeg ikke ber seg helsen til dere. Jeg takker til dere at de var pastor i sin arbeid nå. Og så får vi da vise til dere Visa til en liten videoklipp, en løte, og til å tenke sammen om det som vi har lagt framfor til en kveld.
Ja, et Nye Testamentet kom jo hitlen atreat. Og for å be at Herren skal sende flere folk ut eisene herfra. Herre Jesus, og takk at her for at du har Guds året som kom til okra, og som har givet en liv. Og takk for at dere finner livet til at bedre til våre her i landet, ut om heimen. Og takk at her for Paul og Carol som her ombå at jeg arbeider stand og men eisne tro på alle som farner og bia for heimen. Øtlån har lagt en signing til. Lät det være så løsner at mennesker langt bort kommer kjenne til og ta glede som bor ut her. Signa til folk i Sorimi. Takk for at jeg får vågjere ved evangelien nå. Og Herre, vil du legge deg hjertet til ånkerne av åken her om at være vi og om affære. Høyre bønn og Jesu navn og bygger. Amen. Thank you. Takk for det. Så får vi atter at synge en sangfella. Stått om sang. Han husker vel til det som vi har hørt, til 1241. Stått om sangen, han skriver av Elise Hewitt. Hun var født i Pennsylvania. I 1831, og da i 88 år gammel i 1920. Vel ikke, men best kjent som salmaskald. Hun har 15 sanger i bøysten tjokk. Peter Haberg Tutte, flere av den eldre minnestand, det var han som løte med til Kristus. Han var født i 1914, og da han 4 år gammel. 4 fors, velbært til å skrive og yrke, han eier 3 fors, tøyengar og yrkingar i bøysten. 1241, som syng om Jesu underfotla kærleik. Sing om Jesu underfulla kärlek.
Kåre for nu å synge sangen vid Trono hans, som Richard Smallwood hever gjort år og læ til, og Charlotte Avali Olsen hever tøyt, og skriva et eget ørende til. Det settende ørende ut i sangen en løsning av gode, skriva ut fra Isaias 96, her det stender, han eitur underfotler, rådgjevare, veldjur god, avgjur feir, frierhøvdinge. Og her får vi da høre Marion Wallace og Jenny Oldsindja en av duett. Ta i Kåre Sundje, så taler Jon Fyr. Ja, jeg vet ikke hvordan du har det over kveld, men jeg kjenner herren at jeg har det over kveld. Men Arne, for jeg har et år, så halte jeg at vi 8 jaufer skulle bare røysa, så synes jeg god kvannan smafok leverskap, bare så ditt orska er lusta, og i små 20 minutter av træt. Dette går røysa okon. Kvannan smafok leverskap, han følger hver dag. Stemma oi. Men elskar han en fåglarnar, med elskar han tomar. Han elskar meg. Han elskar meg. Han elskar meg. Jeg veit han elskar meg. Han elskar han som lyden er, og så
takk for det. Kanskje ditt orska lusta bedre ved å stå oppe først. Ja, takk for det. Jeg husker i kveld at og vågne i hjertet og bil herren om at jeg kan tale fra min og hjertet til tutt hjertet som til i kveld. Det et som vi kallar for et oppbyggingarmøte som først atla til okkom som langt frelst, som tryggva av Jesus, og tog hava vevn om himmelen, og tog kom jeg mest av tåsa til okkom, kære syskjen, kære syster, kære brauer. Og ja, la meg spyrja først til som til i kveld, kanskje du kommet her i kveld, du ein som øyne fer, varst en glæver, og øyen tryggvand. Du fylltes for Jesus, men nekver hent, nekver brøyt, og du samfunnet vi Herren ganske kaldna. Jeg var ikke ganske omstående at jeg er blivner såleis, minst til. Kære bror, kære syster, Gud elskar til, han elskar meg. Han elskar meg, vøyd. Han elskar meg. Og minst til at Jesus stand her og tale, så ikke kanskje som det gauer, og det vi behøver ikke gauer. Jeg har akkurat samme bardea som to ui, som en tryggvande. Og ønsken av okkur, hvert ikke to, etter jeg vinner den bardean, vi eknar styrst. Og det vil jo en høyme ut det, som gjør at det all odds against us. Vi har det jo møter nekvån odds for at vi ikke skulle klare den bardean. Hvis vi hittar ut i høymen utan okkon, så vidt det pastor så det ikke høyt og meton å bære en båskap, eller sitte spurningar, eller krøv, som skaper aurekt til folk. Det han rående hukkboren, vi må ikke aurekt hva nekran vi akkurat til. Helt ikke, da vi pratka årgods. Høymere vil ikke høyre at mennesker færa fortapt om de vreka Kristus. Og det vil jeg heller ikke høre at Kristus måtte dodja for å vinne akkurat en frelse. Og han den øyneste møveløyken. Og tid, heimeren vil heller ikke høre at det nøyot at tryggva av Herren Jesus Kristus for å bliva frelster, eller bliva frelst. Og så til det at se at hesen roande tojar ante, og det han avskar øysene okkon som tryggva av Herren Jesus, at vi skulle først og fremst njóta luiv her og verene, sier vi. Du skal først og fremst realisere tøynar ekno dreymar, du skal ha suksess i hesen luive, og du skal ikke seta for grøymørsk, med Herren og høymen, at det som den råande tøyar anden, og i det, og hver av oss vil ikke oppleve suksess. Hvis vi hukser vi okkara holdlige mennesker, hver vil ikke det? Men, hittar vi til årgods, så det ikke det som God kallar i det, og med til ta i han frelste det. Minnes du hin dagen, minnes du at du ble frelst? Du tog om til Jesus, og varst du hva at det hendt en brøyding for deg, som omkant du for å brøydes atter. Du vil omkant du han samme atter. Bibelen sier at likam tjokken et tempel, her som høyla i anden tja gode bøyr, og Bibelen sier øysene at du en nødger skapninger. Og til å si, du ikke den samme som du varst. Du får omgang til atter at bliva til. Og du tog om det, så hendte det her som du kjenner, jeg vet, fleste føringer kjenner hese versene her. Efesus 2, 8, 9, tog jeg nøye. Det ditt frelst vid trygg, og det ikke at du kan sjølv om det gava Guds, ikke av verskon,
for ånden skal råse der. Hatt er den første pastoren av frelsene som vi kallar for rattvis gjerringen. Tapplas du uileten Kristus. Da god ser til, så ser han til røynan, da han ser til utjøknen Kristus. Samme hvordan du føler det. Samme hvordan skittene du føler det. Rattvis gjerringen av vei, hun trygg. Men tann dagen, ta fekst du øysene en av nutja naturen, en nutja langsel, en av nutja tråan, tog god sjálfur flotte inn ui te, vi høyla i andasøynon, og til han som viskar ui der, at du fast ringa samviske, ta du våst, at du lever borste fra gode, til han som stender og benkar at dittnar, det stender skrivet i åpenberingstil 3:20, at han stender benkar på dittnar tja samkommende, til å si tja okkon, han benkar, og han ber okkon leta opp. Og til hetta er hugsi at tala om i det. Det stender et vers 18 av Efesus 8, 2:8, her stender vers 20, her stender at vi som er frelst, vi er smui, vi er han som skapt okkon, skapt i Kristi Jesus til gau versk som god framan undan hever lagt til røyar at du og skulle liva i tøymon. Til å si du hever ikke bare finnes himmelen, nei, du er øysene finnes et kall, et himmelsk kall, at liva etter inntil du kommer heim til Jesus, og du hever anbøye, du heilig anden han bøyer ut her, han er kraften og i tøynon løyve. Og skal jeg være helt ærlig ved tikkene, jeg har ikke hjemme flere viker nå, så gjerne, jeg tykker vi også åren jeg ble byen om å heve dette året, så har vi ikke hukst om dette, hva er det som styrer min løyve som et godsbaten, hva er det som er fytler mot løyv og mine tankar vi. Filippe brev sier at vi til og vi med. Han sier her, og i 1822, tikk om i 20, for det Kristus er skåld, ikke bare tryggva av han, men øysene at loja fyre hans er skåld, så til gau vin. Kære syster, du som ikke hever det så godt andalig kanskje, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvordan du hever det. Men herren er jo kattlet åkken til. Dette med til at hele til det går, det passer så vel til evnet disse stevnene. Kristus og i åkken, han bor ut her. Og god vet at det er ikke lagt tjatt her å fylle seg. Han vet, han kjenner til noen omstøver. Han vet at du hever til gamle holdet er strøyast vi. Men allikevel, selv om han vet at det er ringt, så hever han allikevel kattlet til at livet for seg som er godsbad, vil et ljøs, vil et vittne, vil et sende på, så til henne kunne bli frelst. Tog må vi tid, sikkert, fylte oss ved Jesus. Jeg tror alvor sant. Vi kunne ikke bære som vi selv, gjøre som vi selv vilja. God kattla Jeremias, hva skal han si vi han bøyna vi? Han sier Jeremias, det er for slett jeg lust etter. Det er for etla vittar, men for allikevel. Og at han sier han øyste vi til og vi med. Han sier ikke at det blir latt, men han kattla det allikevel. At vittna fyrir seg, og Amos da sema. Amos var en vanlig arbeidsmøver. Og han fører sted at tala på gods, og den personeren, han møtte jo en lige profet i her, og hesen prøven sier vi han, jeg kan sitere det her, han sier, fær løy tøyna, så kjære tøyn. Släpp där till hus kan man säga, hvis jag omskriver det. Her skal du ikke prætka. Hatt det som Heimler sier om det som bor i okkara hjärsta. Han vill ikke vite av sånn her, men hatt det som ikke er kattleie at ombåa her jeg gjør og tid. Jeg sier det ikke det jeg klarer det. Jeg sier det ganske nettopp det jeg ikke klarer det. Og tid, gode tid. Amos sier vi enda mann, han sier, jeg ikke meg selv, men god hever tid med fra fylkjen hon, fra min arbeid
til at tala om han, og det har han øysene gjørst vi til kære syster og kære bror. Og det her som personen var det suksess. Vi har ikke en suksess til Jeremias og Amos, nei. Det var ikke suksess i hessen høyme, men det var kall, og tar fylte til kallet som god gav tøymen. Jeg minnes det også vel til jeg var unger tid. Og så størst at jeg kallet var. Jeg gikk så løyer. Og det er godt, jeg valgte Jesus. Da jeg var unger. Og hvis du er unger i det, du er løyve fremmefyrer. Du kanst enn bruka ditt liv til Jesus, akkurat som Paul og Karol har vist om. De valgte at de var ung, at fylltjas ved Jesus, og nå er det utslite. Herren ikke at du øysene skal gjevas honom tutt lov. Vi leser til en setning i Salmer 94, ta løytar Herren etter en unglinga. Og så sier han her i vers 20 eller 21, han sier, jeg har funnet David. David var en unge maver, han var frelster som to. Men Herre løyta etter honom, at få han at liva for han, at djeva sitt liv for han, at være kattlen og løyen og tjena god. Esther det samme, tid kvinner. Esther, hon hei ikke nevnt. Hon var mauerløysinger og feierløysinger. Hon bo ikke sista baden til Mordecai. Han var en fosterpape. Men hon ble utvalgt til drottning. Og to øysene utvalgt. Vi høylaver prestaskaper, vi som trykker Jesus. Og omstøvner til henne var rinkar. Det sikkert kanskje ikke til øysene. Men for det så kattla jeg god henne. Og så kom en dager. Ta Mordecai for etter henne og sier vi henne, Esther, nu tøyen kommen her du skal gjøre det som god kattlar til. Han tøyen øyne til åkken tid. Falske Israel var dyraste nei. Hon kunde sagt, ja, drottning, vel bjerga. Det kan du også si, frelster, vel bjerga, men vær ikke avløyen kattelen hon. Det var Esther heller ikke. Hun bjerga i sånne falske. Han sier vi henne, hvor veit, om det ikke just vær for det sluika tøy som hesa, at hun kom til å si det som drottning. Sier han vi henne, og det er det som Herren sier vi til. Tøy liv hever et endamal som ein tryggvande. Og så kan vi spyrja oss selv, hever Herren funnet med? Han fann David. Hever han funnet til? Og dette kattlet dit, det alt liv. Det en avhaldande høylagjering, kattlet vi da. Og en høylaver bardeie som forfram alt liv kjatter. Og Herren sier vi til, gje mer til fullt og holdt. Og hvis det kiksar, ikke hvis det kiksar, du det kiksar, da kan du alltid byrja av nutjon. Og en sanger sier så snar, tak med atlan, Herre Jesus, tak med tatt at her, vær du alt, og i min løyve. Tak med tus her, at mitt hjärsta så vesalt, at han maktar oi, skjolt a sleppa hamsens vevon, genga tøyna løy. Hatt en bøn som vi som tryggvande kunne bya god om. Det bensje fire tid, at om jeg og to som tryggvande hava anna bøyne og i høymenon, og hitja herranon, så færa vi ikke at oppleva Guds kraft virkna og i okkara løyve. Så først to og for at ånga det kunne si at det som Paulus sier i Kolossia 8:22, han sier kraft Guds som veldiga virkar ui mer. Kanst du og kan jeg si at det? Etter okkara liv, tutt og møtt, så fullt av, jeg har kallat det her, av andaligere degvekt. At vi det teker bort okkara andalige meie kraft og styrke. Jeg skal nå fortelle en hending som fra verløyganon, som var for
några år sedan. Det var av sjömannadöven och så blev det skipa för kapping och sjömanstätje. Och detta var ösne till året, det är nog så nekva sedan. Rock vi ankrat ikke når vi ser så kappingarna här som män kappas om hvor sterskaste av dem. Og detta är leie særlig til merkes og en mann som var så ulukkelig. Han vant nekk fram av disse kappingene, kroppen var vel vanter. Jeg sa han sterska vøtter. Men det var nekka hent som gjør det at han mist sina likamlige meie og kraft. Stått åren kappingene var han fattelen utrykkerskap. Og nu satt han her tid, og jeg bruk for sånne styrke, men kraften var vidgen fra hon. Og det minnes det så vel hentan dagen. Jeg suttje den mannen enn fyr mer ut det, når jeg stonken hon i Klaksvøk. Han rønt jeg rist i armen der tid. Han rønt jeg på rista rosen av seg. Men det hjalp jeg ikke. Han fikk ikke kraften av atter som han bruk for nu han skulle kappast vi menn. Det bara en mynd. Det vet at det självande, men det en god mynd alltid av de antaliga partier som allpått godstand og i sin høyla i partien. Hvis jeg vid leda høymen gjøre konvojk og skiten, så ver han ikke kraft da vi skulle vittne om Jesus. Da jeg oppgrunnen bruk for jeg ble frelster. Så ver han ikke kraft. Du vet, det så nekvet i høymen. Det så stått å spela i høymen. Det så lekkert, det vet. Men God er et hagre kall. Til åkken. Men Herren hjelp åkken. Til å teka det alvarsamt. At det er et godspatt. Og gjør. Og det kan bare være som en tro på det. Som de bare, Karol og Paul. At det kan være som og to. Jeg vet det var vanlig arbeid. Oansett. Så hever Herren et kall til tøyen som vi leser om til Josva. Og her kveld stender her. Josva sier, og i 3:5 han sier, halge tikkene. Halga som mest er sett til søyes for et endamal. Han sier vi til halga til maver, halga til kvinna. Kvoi, jo, det stender tøy, og i morgen for Herren at gjøre underversk tycker han mitteln. Det var 3-4 at Herren kunne gjøre underverk. De måtte halga seg. Og til det samme hadde jeg en mynd til okkon. At hvis Herren skal gjøre underverk med okkon, så må vi halga okkon. Lata Herren øye okkon fullt og holdt. Og nå tøyen færen kja mer. Og jeg har finnet sagt det viktigste. Og jeg takker så hjertelig av fire. Det høve som jeg fikk. At tale her ut igjen. Og min bøn at du kanskje du her, jeg vet ikke hvor du som glien bort fra Jesus. Vars du kvært? Kom atter, byrja av nødjon. Minnes du at du brende for Jesus? Minnes du at du var nøyfrelst? Kom atter. Kanskje at det er onker dold synd til å løyve. Bibelen sier at Israel vann av Jericho. Men så begynte det att synda ut och dolta. Och det är ofta det som händer till oss. Vi begynner att synda ut och dolta. Så vikna vet. Akan han tog av fonsen. Han tog av höjmen hon. Och de tappte med dig till nästa bøy någon. Att det mynd av att hvis du spelar vid höjmen så sikrar du inte antaliga. Kära bror, kära syster. Vi må stävna efter höjlagering. Ständigt skriva. Herren är rätt förstört det. Han får inte att dörtar göra det. Och med vi bor efter dörtartjänsten, enda lösningar den, så kallar han okon till höjla gering. Vi ska bara enda vid att citera ett pettiga vers i nummer 13:6-7. Och en kjemur mer och i möte. Och så solen skyner han. Och inte ska du möta Jesus. Og det skal jeg. Sar i hånd og sar i fote Jesus som så dørst med vann. Hvordan ver ikke mer?
Og hvordan vil ikke her å møte hånden frelsere okkara. Amen. Takk for Jon og vår samme bådskaper. Sørste sangren til kåren må sies å være en av kjennesangren til Ebenezer-kåren. Vi da sunnet han en ekvar, men enn han akkurat lukka gåer og lukka vidkommende. Det sangren Shine Your Light, tja Tore dobbelt ved oss, som eisne kårleiere tja Oslo Gospel Choir. Ørendene lyser hvor god, eller nekka av tusen god morgonstjøtnan, allmåttor, kongarna konger, evnar kletter, og tog vil jeg vil prysa honom. Nileie en bøn om at Herrens ljós må skuina av okkon, ui okkon og i jøkken okkon. Og til okkara innskje, eisne til tog kåre synker, at Herrens ljós må lysa i jøkken okkon og ut til de som rundt om okkon som vittnesbord til frelse. Og her som sannsjen synker Johanna Rasmussen ørendene. my precious one. Almighty God, you are, great things you've done. Through all eternity, I'll give you praise. A brand new song I'll sing, stand face to face. Shine your light, shine your light, shine your light in me, Jesus. Shine your light, shine your light, shine your light in me, Jesus. You are the great I am, the King of Kings, great Rock of Ages, my urge to sing. For all eternity, I will proclaim you won the victory. I bless your name. Shine your light, shine your light, shine your light, shine your light, shine your light through me, Jesus. Shine
Orsaka Kåre. Hatta visste jeg godt, men hatta hentur eisen som Og vi kom til endan, og for å be nå, og for å tenke til vigen som grav hårst, fra Paul og Carol, og til myndene som månande sitter her, om det kattler som de finker, og om det nøye som de finker løyve til å oppleve at her er samkommer som nå i Sorimi som hever året, og for å tenke til som Jan hever myndene av, og kanskje hetta her året fra Isaias fanger det. Hikk, hettar hever nomi vi varar tøynar, skiltunni borstor, og bøtte for syndtøyna, og så spyr Herren, hvem skal jeg senda, hvor vil byrra bo for okkon, og han rensaie Isaias, sier, her er sendt meg. Jeg tykker er rensaie. Vi Kristus er blåe, og at en avhaldande rensan som eisne for fram i åra løyve, og Herren spyr okkon en fyr, vil du færa. Herre Jesus, og takk der fyrir henta spurningen. Som du atter og atter spyr, hvor vil færa, vil du. Du har kommet til den rensan og Jesus, og hun er avhaldande. Herre, hjelp oss fra nå av, gjev oss til nøy og til kraft. Til at jeg har så avheitan til oss, som er eisen høyre fra folk langt bortere, send omkran tro på våre. Og hva er det som ikke du har skriva, som ikke har nægra midler at kommunikera vi til ågen her. Eisen til høyre du, send oss herre. Vil du syna til folk, og takka deg for 20 år, syna samfunnet som går njøta nå, og Jesu navn og bygger. Amen. Så møtet av, og vi får bjøa til kon øtlån å stegge etter til en nottra. Bårene standa hinne med inn gardidene, her som de kom inn i høtlene. Og skulle røyne så greit som mulig å greie fra Gustav Gong 4. Her standa 3 lengbord fra gongene og inn etter. Vi smurte breie og 2 flysen. Og akvarium lengbordet er 5 stasjoner. Vi har standa talerskar. Så det er ikke nøye til å komme fra enda noen av bårene, færre beint til stasjonene. Og de 8 bårene til seg til som er langst mot gongene. Her stender 2 føt ved glutenfrøyen. Og la dere også om at det er til de som har tørv og tøy. Her stender et kjelt i A-time. Innanfor de 3 bårene, her stender så 3 bår, og her stender drettjevørner til te, kaffe og vatten. Og så skal jeg minne av at tar man har finnet på talesjen, så stender noen kafébår langt ivre, så tar ikke endelig talesjen vittikon, og prater videre ved kafébårene til høve som stender eisene her inne i hinnemennene for ikke. Så færer vi at synge et bårvers, vi tar 4 ørende og Sanche nummer 24. Tu reier 4 mer et bår. Tu reier 4 mer et bår, så ja, og så skal jeg minne at møtet begynner etter klokka 9 her inne, og til vi kjent på en leis og kringkvarsen, så godt det være om folk kunne komme inn her og gå her tog, så vi sitter til klokka 6, og annars gjør så vel.